Ja, Anita. Det jeg tenker nå jo at vi har jo blitt utrolig gode venner. Vi har så mye felles. Men vi har også mye, mye forskjeller. Og noen av de forskjellene føler jeg kanskje at ting som ville gjøre det vanskelig for meg å skulle gå inn i et kjæresteforhold med deg. Jeg er kanskje litt, kall det litt gammeldags. For jeg er av de som må ha de rette følelsene for å klare å gi den fysiske kontakten jeg virkelig ønsker. Og slik situasjonen har vært nå, så jeg har kjent veldig mye på mine følelser, og jeg har ikke hatt de kjærestefølelsene som skulle til for at jeg kunne gi deg det du virkelig trenger, og det synes jeg har vært kjempevanskelig.